The Nobel Prize in Literature for 2023 is awarded to the Norwegian author Jon Fosse for his innovative plays and prose which give voice to the unsayable. I've just spoken to Jon Fosse on the phone. Not every laureate believes me when I make the call, but he was prepared to have confidence until 1 o'clock. He was driving on the countryside at Sognefjord, north of Bergen in Norway, and we had the opportunity to start speaking about practical matters and the Nobel Week in December. Ja, jeg står og kjenner meg vel kanskje litt matt, men selvsagt også veldig glad for den store ære, for å si det sånn. Jeg har jo vært inn i diskusjonene om Nobelprisen i 10 år, tror jeg nå. Så jeg er litt vant med den spenningen som er rundt det, men jeg er vant med å ikke få den. Så at jeg da skulle få den i år, det kom uventet på meg, for å si det sånn. Ja. Nei, det hadde jeg aldri trodd på, altså. Og det var, jeg hadde jo ikke en gang noen særlige ambisjoner. Jeg hadde lyst til å skrive og kunne livnære meg på et eller annet vis av denne skrivingen min da. Og all medgang som måtte komme tok jo imot med glede, men jeg hadde ikke forventet noe, ikke så veldig mye da. Men bortsett fra det av meg selv, at jeg skulle ikke gi meg, jeg skulle holde på, og så hadde jeg et stort håp om at jeg skulle et forlag ville gi det ut. Det blir som før, det er jeg helt sikker på. Det å skrive er en måte å leve på da. Jeg begynte i 12-årsalderen, og i 64 nå, så jeg har skrevet i mange, mange år, og mer har det blitt noe jeg trenger, rett og slett. Altså. Hvis jeg ikke har noe å jobbe på, eller noe å skrive på, så vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre av meg. Mm. Så sant jeg får til å skrive godt nok til at det er verdt å gi det ut, så skriver jeg på, jeg vet ikke. Kanskje selv om jeg ikke får det ut, vet. Ja, det vet jeg ikke. Altså. Jeg mener at hvis du trenger, hvis du har en trang til å skrive, så skal du skrive. Ellers kan du ikke godt la det være. Du kan ikke skrive for at du skal, tror du skal få Nobelprisen eller et eller annet sånt. Altså, da får du den helt sikkert ikke likevel. Så du må skrive fordi du vil. Eller det presser seg på, liksom. Ja. Hva skal Jon Fosse gjøre resten av dine dagene? Feire med en god middag, med fredelig sammen med familien. Ja.